Tristamente teo, logano che ci esseo, da nere, dare cose a te. Però te vocino che vuoi che vorrei di fare niente. Rett bøk. Da sikk i fritt. For jorda du kommer til jord skal du bli. Nei, hvor da? Til bosken. Hva da har jeg laget dette kisse her? Ja. Da må jeg ta på med brillene her. Når du forklarer. For da... Adios, amigo. Adios, my friend. Ja, her er mange nå. Ja, da har jeg tenkt inn det flotkjenn, eller flotkjenn, eller flotkjenn, eller... Flike. Ja, det er greit. Brøtje, eller brøtje. Nei, her er jo Rambo, sant? Her er gavel, og der er flaka tydene da. Jeg må slå tå litt. Ja, slå tå, det er litt en dag. Rambo, bare slær meg tå. Men du sier Rambo, hva er Rambo da? Rambo, jeg kan tegne deg litt sterkere enn Rambo. Ja. Lat meg markere Rambo litt bedre. Selve akkurat der som er renslet. Det er da som er Rambo. Må ikke da orge da? Da skal jeg finne ut. Så da er det han kaller Rambo? Jeg er ganske sikker på hva orge da han kjørte seg på. Altså da må det bli, da er den Rambo som note henger, sant? Ja. Jeg heldte en knapp på orge, så får vi se. Jeg heldte en knapp på orge. Jeg så ikke skikkelig når han tok den opp i. Ja. Men her er det noe greit, her er det noe bakslag. Det er da som går opp i, går inn, bak, i inn i berget bak i. Ja. Og så er Vikanestrengen. Ja. Sånn, der står bare inn, jeg kan skrive tre da. Går i et tre. Ja. Jeg skriver bare ut og inn. Ja. Det har jeg gjort her også. Hva mener du med? Det er ut og inn? Det er fjorden. Fjorden, ja. Ja. Mm. Her er jo da Giljo med takk på, og da takket går slik, og så takket her, og da er skifær. Ja, da har du inngått for en hukke hammer. Ja, men det er greit nok, og da har jeg opp alt som skal være her. Ja. Her fjordet tau, det er tau som går over fjorden, det er steiner ned. Det er to staksnorene, de går på land, høyt opp i tone her, så det er i luft. Mens den neste staksnore, eller den som går i bratt veien, den er nedsøkt. Er det tre staksnore? Da er tre, det er to staksnore, og så er det den da. Og så har vi jo en slags staksnore her inne nå. Det er det tauet der, som går på Giljo. Hvorfor betegner du da for staksnore? Nei, for staksnorene, det er i luft. Det er luft? Ja. Luftvåren styrtje, det er så jo slik. Akkurat. Mens... Så nå, men det er ellers... Her går det jo i strenger, ikke sant? Her er streng, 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 streng. Streng. Alt som går til land er streng. Det som går til land på Hisi, jo. Bortsett fra Vikanes, er jo tau. Ja, så alt som går på fjorden er tau. Kom her, noen folk! Der er jo Atle. Ja, hei. Nå må du helse på Arve Høyland, da. Ja. Det er min favoritt, jo. Atle, ja. Takk, ja. God dag, god dag. Ja. Anita, er, ja. Anita Liseri. Der er pakket, pakket til det. Så flott. Jeg var, kom inn og satt jeg ned litt. Det var jo Anita som bestilte. Du bestilte, ja. Så flott. Skrev en lapp til henne. Ja, ja. Men, ja. Det var flott å ha en og kose meg når jeg kom hjem. Ja, så hvis du liker dette her, Tulla. Ja, ja, ja. Jeg sitter og koser meg. Veldig bra. Og datterdatteren min, hun er jo her andre år nå. Ja. Når jeg ikke får ut å sove, ja. Så setter jeg på en melodi og sier sovet hvert. En spesiell melodi. Nei, jeg husker ikke hvem det var. Jeg har fått en noen ut. Hva er det så kjedelig at du sovner? Nei, men det var... Det er så fint. Det er sånn uggevis innimellom der. Hvor skal du ha? Nei, det er blodpris jeg går på her, så jeg tenker...